mer statlig kriminalitet. EØS-avtalen bryter grunnloven. Norge et selvstendig land. Har sagt nei til EU to ganger. Men likevel så brytes grunnloven ved at EØS praktiseres. Ting som klekkes ut i Brussel. Gå gjennom Stortinget som en slags automatisk, så gjelder det for oss også. Men det jo lovstridig, fordi vi ikke medlem av EU. Så har du da Støre og Stoltenberg, som da to nøkkellovbrytere, som har kokt sammen dette EØS-greiene. Ja, men det som var mest, som var veldig nytt informasjon som ikke har kommet med før, det var det at han Jonas Gahr Støre og Morten Wetland stod bak hjemkallingen av meg i Genève i 1991. Og at to ministre gikk av når jeg klaget saken inn for kongen i statsråd, og hun Gro Harlem Brundtland bestemte seg for å ikke legge den fram for kongen i statsråd, min klage da. Akkurat. Og det var ny informasjon som jeg har fått av. Hva slags tanker har du om hvorfor hun ikke ville legge fram dette for kongen i statsråd? Nei, for det var jo en helt ulovlig hjemkallelse som jeg ble jo suspendert ifra helt av arbeidet av min ambassadør. Og det var jo helt ulovlig for det. Det har de jo ingen ut for. Det eneste grunn som det som lå til grunn, det var jo at jeg internt gikk ut imot EØS-avtalen og sa at den var konstitusjonelt uholdbar etter norsk rett. Akkurat. For det var en avtale som gikk ut på at man skulle la lovgivningsmyndighet og initiativrett gå over på EU-kommisjonen og ikke ha Stortinget ga i plass i all sin myndighet på viktige områder. Så hun var da jurist, flink, smart, modig, patriotisk, sa ifra dette feil, så fikk hun først karrieren ødelagt, og så fikk hun livet ødelagt og helse ødelagt av psykiatrien. Sånne injeksjoner etter at de putta henne inn på Ordefell politiker rundt 1993-1994, Sunnøve Fjellbakk Tafte. Så hun bor i Nordland nå. Så da er det at kampen mot EØS tettner seg til. Folket vil ikke ha EØS, politikerne stritter imot. Da ser vi noen slags fronter. Er det sikkert at politikerne er våre valgte representanter? Hvorfor ivaretar de ikke våre interesser?